Dette var tidligere dyrkbar mark, så her det viktig at vi jobber med å beskytte elvebreddene, fordi ellers så mister de mer og mer av den verdifulle dyrkbare jorda si. This is an irrigation canal. The canal will benefit about 4 CDCs here in Nawa. About 200 families will benefit from this. Her har Afghanistan-komiteen for en del år tilbake bygget en vannledning som går over dette juvet som du ser bak meg. Arbeidet fortsetter bortover. Det 6 kilometer til neste juv, der vi også planlegger å bygge en vannledning slik at flere bønder får glede av det vannet som kommer fra elva og fjellene her oppe. Jeg står her med lederen for kontoret vårt i Jaguri, and he will tell us what we have done here. After the government of Afghanistan collapsed in August, there was no job opportunities for the community member. We decided to build a protection wall to protect the main road and agricultural land. We decided to provide a job opportunities for the local people. So how much did the community themselves contribute to this work? Community had interest and they can contribute too much. All stone required for the project contributed by community. Så dette et samarbeidsprosjekt mellom Afghanistan-komiteen og lokalsamfunnet her. Det et stort behov for å bygge en lengre kanal. Afghanistan-komiteen kan per nå ikke fortsette dette arbeidet, men med deres støtte så kan vi gjøre mye mer. Alt det arbeidet vi gjør, det gjør vi da i samarbeid med det lokale bygdesamfunnet. De bidrar med arbeidskraft, med materialer, og det de som kommer med ideene. Det ikke vi som tenker dette ut på et skrivebord i Faizabad eller i Kabul. Den bygdeeldste som står ved siden av meg har argumentert hardt og lenge for dette, fordi det betyr bedre levebrød for veldig mange familier, men også bedre matsikkerhet. Og da må man huske på at opp til 6 måneder i året så dette samfunnet som ligger her nede avskåret fra omverdenen. Og de avhengig av det de dyrker selv, og det de kan spare opp igjen i sommer og vår og høstsesong, for at de kan overleve vinteren. Det arbeidet gjør vi da i samarbeid med lokale bønder og lokale eldste. Så stor takk til kollegaen min ved siden av her. Men han har vært en fantastisk pådriver for dette. Så vi håper at vi kan få det til med støtte fra matvareprogrammet, og kanskje dere der hjemme hvis dere ønsker å bidra. Takk for støtten til Afghanistan. De humanitære behovene i Afghanistan enorme. Men i stedet for å bare gi humanitær hjelp, så prøver vi også å ha prosjekter som har en utviklingseffekt. Det det som skjer her. Arbeiderne, de fikk lønn. Det hjalp dem i en kritisk situasjon. Lokalsamfunnet har fått en bedre og tryggere vei.